De gjør det, de kommer for å sette deg utenfor her nå. Ja, de gjør litt av hvert, ja. Hvordan var det her? Nei, det kjempeartig å få komme inn på her og spille litt. Det artig. Hvilken beskjed fikk du på, før du gikk inn? Nei, jeg fikk bare å komme inn og nyte, og det var det jeg gjorde. Og så startet du på høyrebacken? Ja, jeg har jo vært og trent litt der i det siste, på høyreback, så... Så ble jeg dyttet på midtbanen litt senere, og det er der jeg vil spille med. Men det var en liten kaotisk periode akkurat da, når du kom inn der? Ja, vi ble presset litt bak, men, men det gikk jo greit da. Det gikk bra. Og så tok vi virkelig over igjen når Pål kom inn på. Ja, han kommer inn og snur det og skaper masse selv. Og... Så det gikk bra. Og så kom du opp på midtbanen, og da hadde du en del fine kombinasjoner da. Ja, det gikk bra der for at jeg føler at jeg får litt bra spill med for eksempel Jon og litt bra spill. Ja, for dere er vant til å spille sammen. Ja, litt hvertfall. Vi spiller jo en del i lag, så det er sitt.